folkens! I dag fikk jeg lyst til å lage en liten spontanvideo. Jeg hadde egentlig tenkt å snakke om det jeg skal snakke om nå på vloggen bare, og skrive en tekst der, men jeg bare klarte ikke å skrive ned det jeg tenkte, og jeg klarer ikke å få virkelig videreført det jeg mener når jeg bare skal skrive. Så derfor tenkte jeg heller, takk at jeg lager bare en video. Det kommer også video på onsdag, så don't worry about that. Det jeg har lyst til å snakke om i dag er noe som jeg begynte å tenke på lørdag. Fordi da var jeg på bursdag av søsteren min, og da var det en av jentene som spurte hvordan takler du egentlig at så mange skal ha en formening om det du driver med? Og at så mange skal sende drittkommentarer og hyggekommentarer og alt mulig, hvordan takler du det? Og der og da så tenkte jeg ikke noe veldig på det egentlig, men i ettergang så har jeg tenkt litt sånn, hvordan takler jeg det egentlig? Hva gjør jeg egentlig? Fordi det er jo ikke å stikke under stol at det er ganske mange som har en formening om hva jeg driver med, om mitt liv. Hver eneste dag så får jeg hundrevis av meldinger, kommentarer, alt mulig. Alt fra positive ting til negative ting. Og da kan det være alt fra at noen sier «Oh my god, du er så sykt pen, jeg elsker deg, du er forbildet mitt». Til at noen sier «Åh, du er helt støgg og du fortjener juling». Hadde jeg ikke vært gutt så hadde jeg dratt hjem til deg og banket dritten ut av deg, liksom. Så det er mye forskjellig som kommer inn hver eneste dag. Og det er mye av det man må ta en stilling til. Man må liksom, jeg går gjennom alle kommentarer, meldinger og alt mulig som jeg får. Og noen ganger så kan det påvirke meg. Før så påvirket det meg mye mer enn det gjør nå. Nå påvirker det meg veldig lite i forhold til før. Fordi at jeg har blitt mer hardhuda, jeg har mer mennesker rundt meg som er i samme situasjon, noen som kan gi meg gode tips. Men før så var det veldig vanskelig å takle det. Fordi da var det... Når man ikke har noen som er i samme situasjon, så er det veldig vanskelig å få forståelse. Og jeg har jo vært i det offentlige øyet ganske lenge nå, og begynner å bli veldig vant med ting, men det er fortsatt visse ting som går litt inn på meg. Det som er nok mest slitsomt er det at alle skal ha en formening om deg. Alt er positivt og negativt, og man får et ekstremt press på seg på hele tiden være på en viss måte. Og man blir mer og mer redd for å si meningene sine. Jeg merker det at hvis jeg sier meningene mine, og jeg får bare hat på det, så blir jeg sånn, oi, shit, kanskje jeg ikke skal si så mye meninger. For man blir litt var. Man kan si hva man vil, men jeg tror at uansett hvor hardhudet du er, uansett hvor mye dritt du er vant til å få, så tror jeg uansett at man kommer til å bli påvirket til en viss grad. Nå er det mye mindre enn hva det var før, enn jeg får mye mer hatkommentarer nå enn hva jeg fikk før. Men ofte, så når jeg får hatkommentarer på bloggen for eksempel, så er det jo anonyme kommentarer fra folk som sitter hjemme og ikke har noe her å gjøre i livet, så de sitter her og sender negative kommentarer til meg. Så da blir det sånn, ja, ha det fint med livet ditt, du kan ikke ha det veldig bra med deg selv hvis du slenger så mye dritt. Og jeg har jo snakket litt om det med netthat og sånt før, men jeg tenker på en måte bare at jeg har lyst til å snakke litt mer om det, fordi det er noe som blir større og større problem her i samfunnet. Altså, jeg får kommentarer fra dere som er unge, som kanskje blir mobbet på skolen, så kommer dere hjem fra skolen, og før i tida, for 10 år siden, hvor det ikke fantes hverken Facebook, Instagram, Snapchat, Kik eller noen ting. Så når man kom hjem fra skolen, så var man på en måte ferdig med det. Du trengte ikke å få mobberne hjem til deg. Mens nå, derimot, så fort du åpner mobilen din, så kommer det drøssevis med hat. Og man kommer liksom ikke unna det. Og sånn som jeg da, som har valgt å være offentlig person, jeg kan på en måte ikke si så mye på det. Ja, jeg har valgt å være offentlig, så derfor vet jeg at en av tingene med jobben min er at det kommer til å bli mye hat. Men for dere som ikke har valgt det, for dere som rett og slett bare er vanlige tenåringer, ungdommer, barn, voksne, whatever, som blir mobba på skolen og hjemme, fordi at man faen ikke klarer å komme unna noe, fordi folk skal slenge dritt på Instagram, man skal liksom, jeg føler med dere, fordi det er helt jævlig å skulle takle det, og aldri komme unna det, fordi man kan ikke engang åpne telefonen, og man går gjennom Instagram, la oss si du sitter der på en lørdag, du har mest sannsynlig, eller du har ikke blitt bedt på en fest. Sitter hjemme alene og ser på TV. Går inn på Instagram, så ser du at
alle de i klassen din er på fest, har det gøy, er på jentekveld, har det morsomt, du er ikke bedt, du er den eneste som ikke ble bedt. Så du sitter der og bare føler deg dritt, og selv om de kanskje ikke direkte mobber deg, så er det jo en viss jævlig følelse å føle seg så utstengt, fordi man bare, man sitter der og føler at livet er så dritt, fordi alle andres er så bra. Ja, jeg skal ikke snakke så mye om akkurat det med Instagram og alt det der, men bare vit en ting at alt dere ser på nett, alt dere ser på Instagram, Snapchat, Facebook, blogg, alt mulig, det er som regel ganske staged. Det er som regel ikke akkurat en sann versjon av ting. For eksempel, jeg ser ikke sånn her ut 24-7. Når klokka er 12:30 på natta og jeg begynner å bli sliten, så ser ikke jeg fresh ut, liksom. Da ser jeg ganske sliten ut, men når det kommer til livet mitt sånn, så prøver jeg alltid å være veldig ærlig. Har jeg en dårlig dag, så sier jeg til dere, fordi veldig mye er falskt på nett. Og ja, nå sporer jeg litt av for at jeg egentlig skulle snakke om nett og alt sånt, men greia dere må bare forstå med nett er at man kan være hvem man vil på nettet. Men, som søsteren min sa for ikke så lenge siden, det hjelper ikke å ha 40 000, det hjelper ikke å ha tusenvis av følgere på Instagram om du sitter der alene på kvelden, alene og har det jævlig. Da hjelper ikke de Instagram-følgerne deg en dritt. Og den smellen har jeg gått på litt selv, at jeg på en måte har, eneste jeg brydde meg om er liksom hvordan ting går på bloggen og alt sånt, og alt det der. Og så ender man opp med å gi ganske F i vennene sine, fordi det blir mye problemer med venner etter hvert, og så sitter man der alene og så bare, ja. Det hjelper ikke å følge på Instagram hvis man er alene i kvelden. Det hjelper ikke. Og det tror jeg er viktig for alle å huske at selv om livet til noen kan se perfekt ut på utsiden, så er det ikke alltid det. Og jeg tror det er også mye av grunnen til at folk gir så mye netthat, er fordi at de selv ikke har et perfekt liv, og derfor vil de slenge dritt på nett til noen som det ser ut som de har et ekte liv. Det er perfekt liv. Se på for eksempel Caroline Berg Eriksen da. Når hun, når ungen hennes nettopp hadde blitt født, tror du ikke Caroline gikk med babygulp og dritt på seg mye av tida? Det er ikke det som syns på bloggen, fordi det er ingen som vil se babygulp, det er dritnasty, men det er ingen som vil se den uperfekte siden av livet. Så jeg tror det er viktig at man bare tenker litt på at mye blir staged. Det, absolutt. Jeg prøver så hardt jeg kan å være ærlig på nett, fordi for det første så ønsker ikke jeg å gi ut noe fake, glorifisert, woohoo, side av meg selv. Jeg kunne sikkert gjort det og sagt liksom ditten og datten, kjøpt klær og vist det på bloggen, for så å returnere dagen den på, kjøpt falske merkevesker og late som de var ekte. Skrive om ditten og datten som jeg var på, så hadde jeg aldri hørt det. Mange bloggere som gjør det, trust me, så mange bloggere fake livet sitt på nett, og det er mer og mer vanlig, og jeg tror også derfor mange bloggere får mye netthat, er fordi at man vil klare å se gjennom det, men også fordi at desto mer perfekt man er, desto mindre hat håper man på å få. For eksempel da, jeg får veldig sjelden kommentarer på at jeg er stygg. Veldig sjeldent. Men det er fordi jeg stasjer meg opp og fikser utseendet og fuck it, liksom. Så hadde jeg gjort det med resten av livet mitt og stasjet opp hele jævla driten, så hadde jo enda flere gidder å lese bloggen min, men hadde fått mindre hat. Mens jeg er litt mer, kanskje litt mer ekte da, og sier ting rett fra levra. Altså, en girl talk jeg hadde på onsdag, det var jo ikke veldig enkelt for meg å snakke så, eller var egentlig faktisk ganske enkelt for meg å snakke rett fra levra, men for mange så hadde ikke det vært enkelt, fordi at man klarer ikke å være ekte og ærlig. Så jeg tror rett og slett at mange får, at mange ønsker å være mer og mer perfekt fordi at man opplever så mye netthat, og man bare har lyst til å være perfekt, fordi at er man perfekt så kan man ikke få hat, for det er det ikke noe folk har sinne på, men selvfølgelig kan man få hat! Så uansett hva man gjør, så er det alltid noen som hater deg, som bare ikke takler trynet ditt, som bare har lyst til å bare, uansett hva man gjør. Så derfor har jeg heller bare tenkt at, nei, vet du hva, fuck it, det er heller bare meg selv. Og så får folk heller bare like det. Og så får folk, for jeg kanskje heller bare ikke blir Norges største blogger da. Men så lenge jeg er meg selv, og jeg klarer å sove godt om natta, og jeg vet at jeg ikke går ut og ljuger til tusenvis av mennesker hver dag,
Og jeg ikke, og nå sier jeg ikke at, fordi jeg snakket om Caroline Berger-Eriksen, så sier jeg ikke at hun ljuger, for hun er en fantastisk flott jente. Men siden hun er en av Norges største bloggere, så brukte jeg henne bare som eksempel, fordi hun er veldig flink til å få ting til å se perfekt ut. Om hennes liv er det eller ikke, I don't know. Men også er det at jeg tror, jeg hadde ikke klart å leve med meg selv hvis jeg hadde visst at livet mitt var bygd på en løgn. Altså hvis jeg hadde for eksempel blogget om alt mulig ting, og alt var fake, jeg hadde følt meg som en så stor feil. Jeg hadde følt meg helt forferdelig innenfor, fordi at jeg hadde følt at jeg måtte sitte og ljuge til så mange tusenvis av mennesker. Altså, jeg er sånn, hvis det skjer en liten ting eller noe i livet mitt som jeg ikke kan si på bloggen, så sitter jeg da bare, fuck, jeg vil sitte på bloggen, fordi jeg vil være åpne arm med dere, og jeg vil, hele greia med bloggen min er rett og slett bare at jeg vil hjelpe unge mennesker der ute med å bare få en lettere omgangstid, og derfor lager jeg litt den videoen i dag, rett og slett fordi at, bare for å gi dere et litt innblikk på at det er ikke alt som er ekte på nett. Jeg aner ikke hvor mange bloggere som jeg bare ser, fordi jeg kjenner mange bloggere, og jeg ser hvor fake ting er, og da blir jeg litt sånn, ja. Jeg håper ikke alle dere sitter der hjemme og hater deres eget liv, og ender opp med å skrive hatkommentarer fordi at dere misunner andre bloggeres fake liv. Så det tror jeg er litt sånn confusing, litt forvirrende, rar videoblogg. Litt også derfor jeg ikke klarte å skrive det på bloggen, derfor jeg måtte lage en video. Men jeg håper dere synes det var interessant. Fortell meg gjerne hva du tenker om hvordan du ser andres mennesker bli, eller menneskers liv på nett. Altså fortell meg gjerne hva du, hvordan du tenker om det at folk stager ting, alt mulig sånt. Men anyways, nå skal jeg avslutte denne videoen her, som ble veldig mye kaos. Jeg håper du synes det var gøy å se på video for deg. Ha en fin dag videre, folkens. Så ses vi på onsdag. Ha det bra. Og husk å abonner. Mwah!